Hei og velkommen til Learn Masterclass. Vi skal snakke om smidige foretak og virksomheter I offentlig sektor, og vår mentor I denne sesjonen vil være Torbjørn Larsen. Velkommen, Torbjørn. Tusen takk. Superkoselig å se deg, Silja, så dette en økte jeg har gledet meg til. Like så. Vi har hatt litt med hverandre å gjøre. Både under din tid I NAV, hvor du, Torbjørn, for meg rett og slett den største helten innenfor IT-ledelse I offentlig sektor. Og det det jeg håper at vi kan snakke mer om, på en måte prinsipielt, hvorfor det nødvendig, og hvorfor det vanskelig, og hva kan vi gjøre for at flest mulig skal kunne jobbe med det på riktig måte. Og så har du siden jobbet flere forskjellige steder, men nå du gründer av noe som heter Agile Enterprises. Ikke sant? Det stemmer. Ja. Du, to setninger om selve produktet som folk hører på nå, I tilfelle noen hører på oss for første gang, så har Learn en serie som vi kaller for Masterclass, innenfor 10 viktige tema, og ett av dem innovasjon I offentlig sektor. Og denne samtalen hører til der. Og det vil være 4 leksjoner som bygger på hverandre. Den første en introduksjon til tema. Nummer 2 dine favoritteksempler. Nummer 3 en verktøyskasse. Og nummer 4 et lite verksted. Så nå skal vi I gang med leksjon nummer 1. Og før jeg spør deg om hva har smidig med offentlig sektor å gjøre, så har jeg veldig lyst til at du forteller oss hvem Torbjørn og kanskje hvorfor han ble sånn. Ja, hvor starter jeg da? Jeg sitter akkurat nå hjemme I stua på Nesodden, så der bor jeg sammen med min klipp I livet, Marit. Vi har vært sammen I snart 10 år nå, litt mindre enn 10 år, men vi hadde 7 års bryllupsdag her for et par dager siden faktisk. Så, gratulerer! Tusen takk! Jeg har 2 voksne barn som på vei ut I livet, et liv som blitt mye vanskeligere å spå om enn da vi var ferdige på universitetet, for å si det sånn. Så jeg ser jo hvor mye mer krevende det blitt, å finne liksom en god vei fremover der. Ja, jeg pleier å si at jeg vokste opp I softwareindustri, sånn faglig sett. Og det har liksom vært... jeg skjønte nok ikke da, men det har ikke vært noe ulempe å på en måte ha hatt gleden av å gå litt sånn I lære og få lov til å jobbe sammen med veldig dyktige programmerere tidlig. Jeg begynte å jobbe tidlig på 90-tallet egentlig I noen veldig bra softwaremiljøer. Og den gangen var jo med hjertet I halsen hele tiden, og demodjevelen lå rett bak skjermen, og ting fungerte ikke nødvendigvis annen gang engang, så det var veldig mye mer ustabilt. Og det var dyrt, og det var vanskelig, og det var ustabilt, og det feilet ofte. Og vi klarte liksom ikke å løse så veldig kompliserte problemer, egentlig. Det føler jeg har endret seg ganske radikalt, så det skal vi sikkert snakke mer om. Ja, ellers så har jeg en bakgrunn som... Jeg pleier ofte å trekke frem oppveksten min litt. Det var litt annerledes hjemme der jeg vokste opp. Jeg har en far som var født I 1915, han lever ikke lenger nå, og... hadde 7 år folkeskole egentlig, så han var veldig sånn selvlært og var etter hvert av den som stelte hjemme. Han var 25 år eldre enn moren min, som da var fra et overklassehjem I København rett og slett på Fredriksberg og var utdannet lege. Så ting var snudd litt på hodet hos oss. Og det har nok preget meg litt. Jeg pleier å si at jeg tror jeg connecter ganske bra med folk I mange forskjellige retninger. Lærte nok litt det hjemme, så... Og det har vært en fordel når du skal jobbe med endring, da, å være leder og det å kunne nå frem til folk. Så det tror jeg har vært viktig. Ellers så, ja, kan vi... Du studerte i utlandet. Jeg har glemt om det Cornell eller... Nei, jeg var ferdig på NTH I 1990 først, og begynte, da gikk jeg egentlig det som het produksjonsteknikk, men det var mye programmering egentlig der, og datamaskinstyrte produksjonssystemer. Så jeg begynte å jobbe med software veldig tidlig, og så midt I livet, 2003, så tok jeg en sånn master da med et opphold et halvt år på MIT, Sloan School. Og det var supernyttig egentlig, det å få lov til å
Så det kan jeg absolutt anbefale. Jeg tenker det, og jeg er veldig læringsmotivert da. Det tror jeg skal ikke legge skjul på det. Jeg synes det er superspennende å ta seg inn I nye temaer. Og det å liksom bruke litt tid på det tidspunktet I livet I hvert fall, på liksom å formalisere mye av den praktiske erfaringen jeg hadde. Jeg jobbet tidlig med startups i softwaremiljøer. Gikk så ut I management consulting en kort periode, og trivdes kanskje ikke liksom helt med det heller. Jeg så jo at virksomhetene trengte å eie mange av disse agendaene selv, så de ble fort litt sånn... virksomhetene ble litt hjelpesløse av å sette bort for mye av dette endringsarbeidet. Så I den fasen så var det supernyttig for meg I hvert fall å hoppe av og ta en ny master. MIT er jo faglig sett veldig sånn sterke, også internasjonalt, på innovasjonsteori. Disruptive teori. Jeg husker vi hadde jo noen seminarer med Clayton Christensen den gangen, han var jo professor på Harvard, men det var jo lov å snike seg over dit og ta noen... Jeg hadde to seminarer med han. Så det var for meg supernyttig, og har liksom sendt kanskje hele meg I en litt ny retning de neste 15-20 årene. Så. Du, også... Etter hvert da, så var du leder for IT I NAV. Og akkurat nå så sa du en setning som for meg helt sånn ikonisk Torbjørn-setning. Og du sa at det veldig viktig å passe på at bedrifter kan bli hjelpesløse av å sette bort endringsarbeid. Og et av sitatene dine som jeg bruker hele tiden, det at man må ha peiling for å kunne kjøpe peiling. Og du hadde rett og slett skapt deg en mission å gjøre NAV IT til et av verdens mest spennende IT-organisasjoner. Kjempeoppdrag, kjempebudsjetter og en kjempevanskelig skute å snu. Kan ikke du snakke bittelitt om oppdraget først, før vi begynner å snakke om hvordan ble dette her, denne tankeren da? Gjort til noe som har evner som en speedboat også. Ja, hvor startet jeg da egentlig? Jeg tenker at norsk offentlig sektor var tidlig ganske langt fremme på digitalisering, og skatteetaten var kanskje liksom, har vært på en måte det fyrtårnet vi har holdt oss med. Det er ikke flaks at Norge har et av verdens mest avanserte ligningssystemer I dag, så man var tidlig ute og digitaliserte skatteinnkrevingen da, og lignings, altså skatte, det som heter selvangivelsen I sin tid, og etter hvert nå skattemeldingen. Og NAV var også veldig tid. NAV jo et resultat av noen fusjoner mellom trygdeetaten, sosialetaten og arbeidsmarkedsetaten. Og man var også tidlig ute med særlig da trygdesystemer. Så I disse store offentlige etatene som man jo har, offentlig sektor jo også veldig stort, ikke bare I Norge, men I Skandinavia, så vi store på offentlig sektor, og vi var tidlig ute med digitalisering. Og det brakte oss også I en situasjon der vi satt med et moderniseringsbehov etter hvert. Disse ganske store systemene som har tjent oss vel I flere ti år. Det snurrer fortsatt liksom systemer I NAV som gjør nytte for seg hver dag, som la oss si 40 år gamle. De systemene trengte å fornyes, og dette problemet begynte å vokse på en, så man følte litt på en voksende moderniseringsbehov, og det ledet jo da frem til et moderniseringsprogram. For det jo slik man har tenkt om fornying, altså det jo noe med skal vi si, identiteten til en del av disse store offentlige etatene, at vi har nok likt å tenke om oss selv I de virksomhetene som produksjonsvirksomheter. Dette er regelstyrte byråkratier som på mange måter skal som sørge for at de prosessene de ansvarlige for, de ytelsene de byr på, dette maskiner som skal gå jevnt, og vi har på en måte driftsrammer og produksjonskrav, og så hvis vi trenger å forandre oss, så gjør vi gjerne det da med litt store prosjekter eller håper å si, I verste fall til og med moderniseringsprogrammer, litt store skippertak med ganske lange mellomrom. Nå må du stoppe. For nå det veldig tett pakket her. Og du har mye mer erfaring med offentlig sektor enn det jeg har. Men jeg kjenner meg igjen I det du snakker om, at dette store, veldig optimaliserte maskinerier. Jeg tror at vi har et supereffektivt, transparent, kunnskapsrikt og rikt offentlig sektor. Sammenlignet med
tror jeg, vilket som helst annet land I verden. Jeg har venner som bor her og der, og familie som bor her og der, og man går og jobber for offentlig sektor I de fleste andre land, fordi man skal ha en skikkelig sikker jobb, trygg jobb, og kanskje ikke så veldig høye krav på seg selv. Mens I Norge så er det halvparten av de beste utdannede går til offentlig sektor, og vil mye, og har en sterk tilknytning til oppdraget. Men maskineriet skapt for å gå I god, forutsigbar fart på et veldig godt definert oppdrag. Ikke sant? Og det transparent, og det forutsigbart, det rettferdig, det etterprøvbart. Etterprøvbart, ikke minst. Men det ikke så veldig endringsegnet. Helt korrekt. Og det tenker jeg var også den utfordringen jeg kom til, for da hadde man jo måten man drev frem da endringer på, og det var ikke NAV alene om, men I og med at NAV en såpass stor virksomhet, så blir også endringsinitiativene store. Så da måtte man jo styre opp disse store endringsprogrammene med da store forarbeider først, som da gjerne ble til definerte prosjekter, programmer, og så fikk man I beste fall finansiering til det, og det klart når man da har jobbet kanskje noen år da, med å dokumentere hva man ønsker å få til og hvordan man har tenkt å gjøre det, så, og du får de pengene, så blir jo den planen litt hellig. Du kan ikke begynne å endre på den da, det jo derfor du fikk de pengene. Så da man strengt tatt I den situasjonen at man har sittet kanskje og jobbet I noen år med å beskrive hvor man ønsker å være om 5-10 år, og hvordan vi da skal jobbe de neste årene med å komme akkurat dit. Og så har da parallelt, særlig kanskje de siste par tiårene, det jeg tror liksom virkelig I ferd med å endre seg nå, det dels at verden løper litt fortere på mange, mange fronter samtidig, slik at omgivelsene våre blitt litt mer uforutsigbare, og stadig mer uforutsigbare. Det ikke bare teknologi som utvikler seg, men vi utvikler forventningene våre også, og andre ting. Så det blitt vanskeligere å planlegge langt frem. Og det gjør at man trenger kanskje å jobbe med endring på en litt annen måte. Og dette har liksom akselerert de siste par tiårene, mens det har ikke I samme grad preget styringsmodellene våre og utviklingspraksisen vår. Så noe av det mindsetet jeg hadde med meg inn var at ja, da skal du bygge en oljeplattform I Nordsjøen, så det en litt vanskeligere å endre på etterpå, så da kan det være lurt å tenke seg godt om å gjøre god prosjektplanlegging og kjøre et prosjekt på det, men når du skal jobbe med utvikling av menneskelig praksis, og I stigende grad også støttet av software, som jo du og jeg som har vokst opp I den bransjen, vi vet jo at software også lett å endre på over tid, hvertfall hvis den er bygget på riktig måte, så dette en mye mer kontinuerlig lærings- og utviklings- og forbedringsprosess da. Og da må man tenke annerledes om hvordan man jobber med den utviklingen. Flexible by design det jeg sitter og tenker på nå. Og jeg var så heldig, og jeg kom til Norge som 18-åring, studerte rett på Blindern informatikk, og ble kastet bort I dette Simula-begrepet. Og det tok meg, tror jeg, 10 år med programmering å skjønne hva greia med Simula og objektorientering. Tanken var å modularisere kode sånn at ikke alt en stor klump, men at du kan sortere det I objekter som samarbeider på en riktig måte, og det bygger en fleksibilitet. En idé som våre da Ole Handahl og Kirsten Nygaard fikk Turing-prisen vår, som vår IT-verdens Nobelspris. Ingen I Norge så ut til å bry seg så veldig mye om dette her. Ikke sant? Og den måten å tenke om å bygge software, det utrolig mange ideer forresten fra software som kan overføres til organisasjoner, for det snakk om å håndtere kompleksitet og skala på en elegant matematisk måte, ikke sant? Det har tatt da en del år før organisasjonene I privat sektor, særlig I Silicon Valley, begynte å anvende på seg selv. Men det ikke så veldig lett å anvende det på særlig store, norske, hvor som helst I verden, egentlig offentlige eller andre institusjoner, bedrifter, foretak og så videre. For de så veldig optimalisert for denne tredje industrielle revolusjonen, bygde stort I skala, sørg for at det minst mulig risiko.
Det är ju någon besnärande paralleller mellan si, softwareutveckling och måten vi tänker om det på och för så vidt organisationsutveckling. Alltså all softwareutveckling är också drivet av föreställningar om världen tänker jag då och ja varför började vi att stycka upp dessa gigantiska komplexa programmen våra i objekter och tjänster och modularisera det var ju nettop för att komplexiteten blev ohanterlig. Så vi måste lage mer ändringsdyktig kode och gör det möjligt att kunna jobba med ändring med lite olika takt och på lite olika områden utan att liksom allt hänger samman med allt och det nästa vi skönte också i software var ju att bra kode och den blir till i små tätta miljöer där hantverkare och brukare sitter samman och bygger och levererar för strängt tatt så är det som det är en smart person som en gång i tiden har sagt att detta här, alltså digitalisering är ju egentligen en kontinuerlig läringsprocess med software som biprodukt. Alltså med andra ord, du trenger egentligen att sitta samman med brukarna dina och förstå vad som är lurt att göra och så bygger och levererar du det, prövar du ut och justerar och ändrar och korrigerar kontinuerligt framöver. Och detta skönt man ju i smidbevegelsen att detta är den goda måten att bygga bra IT-lösningar på över tid. Ikke som ett sånt big bang projekt och så är du liksom färdig med det för du gör något nytt inom 5 år. Nej, du bygger och levererar kontinuerligt i nært samarbete med brukarna dina och det som jag tror har skett de sista speciellt kanske de sista 10-15 åren lite avhängigt av vilken industri man är i 5-10 åren kanske också det är att två ting det ena är att den komplexiteten som man kände på som programmerare den gäller nu verksamheter i stort verksamheter stirrar in i framtiden och syns världen har blivit mer komplex det går fortare den har blivit mer oförutsägbar samtidigt som IT har blivit en del av centralnervsystemet vårt så vi trenger då vi trenger att ta läring av den goda måten att jobba med IT på som är kontinuerlig läring och förbättring men vi trenger att lyfta det upp till organisationsnivå. Vi måste bygga ändringsdyktiga organisationer på samma måte egentligen som vi har byggt ändringsdyktiga IT-lösningar. Det vill säga i små tvärfagliga miljöer tätt på målgrupperna våra. Och därför så är för mig, om vi ska uppsummera det hela, så är för mig digitalisering det är egentligen det är som kontinuerlig praxisutveckling och lösningsutveckling liksom i skön förening. Det är ett organisationsutvecklingsprojekt understöttet av liksom att du också jobbar med verktygskassen din. Och det är inte så väldigt enkelt kamprop du driver och bygger upp till Torbjörn eller har byggt upp till i många år. Alltså det du säger att nu lever vi i en komplex värld, en VUCA-värld, volatil, osäker, komplex, ambivalent och eller tvetydig. Och så säger du att det, för att kunna hålla tritt med en sån värld och det är faktiskt ansvar som vi har som ledare och våra organisationer har som uppdragstagare för offentlig sektor så må vi komma igång med denna flexibla måten och kontinuerligt ändra oss. Inte bara att vi må komma igång, men vi kommer aldrig till att sluta med det heller. Och det är inte så enkelt att säga till folk som kanske har en jättestor erfarenhetsbas och det alltså det jag syns ofta är vanskligt här att folk säger att ja men alltså vi har drivit med omställning hela tiden det är inte något nytt här. Är det något nytt här? Ja, jag tänker att det är 2-3 såna hurdles som man måste jobba sig igenom och det är ju inte alla som klarar det faktiskt. Alltså detta här är ju för jag tror ju att det digitala skiftet då som på måte som en slags som överskrift på det hela sån det är det representerar ett ändringstryck och ett omställningstryck som fint kan sammanlignas med någon av de andra liksom tidigare paradigmskiften som jag har läst om i historieböcker så detta här är inte ändring som spelar sig ut sån från ett år till ett annat men över en 5 10 15 år så är det ju så handlar det om att genuppfinna egentligen industrier och verksamheter. Detta är ganska djupa ändringar. Och jag tänker det ena är att i möte med den oförutsägbarheten så tror jag det har blivit mycket viktigare att ha ett alltså ha och ska vi säga att lära av det du är till för då. Du måste ha ett utanför in perspektiv på det du håller på med. Jag tror många verksamheter har blivit väldigt introverta. Det är närmast en sån naturlov man är ju trots allt blivit ganska god till det man håller på med och har lätt av för att tänka att
at det som tok oss hit det som tar oss videre. Det vi trenger for å bli bedre liksom mer av det vi allerede god på. Og så har man da glemt egentlig de man skaper verdi for, enten det pasienten på et sykehus, eller studenten på et universitet, eller den arbeidsledige i NAV, eller for den saks skyld da kundene man betjener i privat sektor. Så det starter med å bygge en mye dypere forståelse for hvem man til for, og hva som verdifullt der. Og da vil man fort se at, oi, det det vi skal levere på? Det kan være en ganske sånn aha-opplevelse, og så handler det da om å komme raskt i gang på en ny måte, altså det å utvikle en evne til å lirke og lure og lære frem ny praksis og nye løsninger. Og det tror jeg handler om det neste, nemlig det å mobilisere ressurser litt sånn på tvers av gamle skillelinjer, fordi den gode måten å jobbe med denne verdiskapingen på, det er ikke at man sitter da i hvert sitt optimaliserte, spesialiserte skott og gjør sin del av det. Det fungerte nok bedre i veldig regelstyrte, rutinepregede liksom, prosesser, der noen kunne gjøre noe og så handover til neste. Men når du skal jobbe mer kreativt med kontinuerlig læring og utvikling av verdiskapingen din, tett på brukermiljøer, så trenger man å mobilisere folk på tvers av organisasjonen. Og det også litt skummelt. Da begynner man å flytte på makt og sånne ting. Oppsummert så tenker jeg det at det å bygge sterk forståelse for hvem man til for, målgruppene, brukerne, kundene sine, og deretter tørre å mobilisere ressurser på tvers, i første gang i liten skala for å lære det og bli god på det, kanskje i noen team. Men det man ser konturen av i NAV er jo at noen team ble til dusinvis, og nå, ja, la oss si, langt over 100 team da, som da jobber da kontinuerlig med å forbedre NAV sin praksis og NAV sine løsninger. Da ikke dette lenger mer av det samme. Da ikke dette et godt gammeldags moderniseringsprosjekt eller et organisasjonsutviklingsprogram. Da dette en ny måte å drive virksomheten din på. Da du faktisk blitt denne lærende organisasjonen som har tillit til at når vi mobiliserer kompetente ressurser på tvers av gamle skillelinjer, ja, da blir det ikke så mye bedre enn det. Da blir veien fra tanke til handling så kort som mulig. Og så trenger disse teamene fortsatt ledelse. Man trenger jo en strategisk kontekst, men lederskap endrer seg også i sånne organisasjoner. Ja. Det du sier, at dette dreier seg egentlig om ganske dype endringer. Ikke sant? Dette dreier seg ikke om å gjøre litt mer av det vi har gjort før. Sånn som Henry Ford sa, hadde jeg spurt mine kunder hva de ville ha, så ville de sagt raskere hester. Jeg tror vi alle sammen er veldig flinke, også gjennom ledelse, da, til å gjøre mer av raske hester. Mm. Der kan vi forklare what good looks like. Vi kan måle det, vi kan sette budsjetter, vi kan se 3 år frem, og så videre. Men når det grunnleggende endringer, som utfordrer kanskje måten man tolker oppdraget på, faktisk så dype, ikke sant? Mm. Da skal det en mer fleksibel, ydmyk, lærende approach til, og du sier det første at du må slutte å måtte forholde deg til siloen din og tenke ekstrovert, tenke lære fra andre, koble samarbeide med andre. Du må komme i gang raskt, snart i hvert fall, og du må tilpasse organisasjonen. Du kan ikke, og det det siste jeg har nå lyst til å ta litt tak i, fordi, eller det to ting jeg har lyst til å ta tak i her, litt for ofte da, i forskjellige styre eller andre sammenhenger, så møter jeg kommentar om at nei, vet du hva, nå vi så busy, nå vi så slitne, nå har det vært korona, og forresten vi driver og endrer CRM-systemet vårt. Så liksom, vi må vente til det prosjektet over. Og man tror at CRM det digitalisering da. Mens det vi egentlig snakker om at du parallelt med alt den der hygienegreia må jobbe med det grunnleggende nye og egentlig ukjente. Og det innmari vanskelig ledelse. Det det første jeg har lyst til å snakke med deg om. Det andre jeg har lyst til å snakke med deg om, det organisasjonsendringer. Særlig når vi vant til å måle budsjetter, ikke sant? På det vi leverer basert på det gamle. Vi har satt sammen på en viss måte. Det 3 år frem, og så det ikke så veldig lett å putte det nye inn i gamle målingssystemer? Nei, det det ikke. Så hvis jeg skal ta tak i det med ledelse først, så tenker jeg
Jeg tror du inne på noe litt, litt viktig, ikke nødvendigvis så vanskelig, men veldig viktig å snakke om. Fordi min erfaring at, og det tror jeg, altså, det jeg misjonerer da, det jeg har en veldig sånn dyp overbevisning om selv, og det jeg føler NAV i ferd med å realisere, så tar dette lang tid. Disse omstillingene av store virksomheter, de tar både 5 og 10 år, de. Kanskje 15 år også. Og så kan man jo godt spørre, kunne det ha gått dobbelt så fort? Og det kan godt være at det kunne ha gått litt fortere hvis man var litt bedre til å jobbe med endring og endringsmotstand. Men dette lange, dype endringer. Men du skrur ikke på disse endringene over natten. Dette her en øvelse i å håndtere den hverdagen som der. Det vil si at man må optimalisere den legacyen og den praksisen som der. Men jeg tror det har blitt veldig viktig å komme i gang i et parallelt univers, om du vil, men komme i gang og da gjerne i liten skala og skape de første sterke eksemplene. Og det må være genuint også innovativt. Så det både nye organisasjonsformer, nye arbeidsformer og en ny måte også kanskje å skape verdi på, tettere på brukerne. I NAV så var jo dette her de to første teamene i 2016, altså digital sykemeldingsflytt. Det var to veldig små søte team som da fikk lov til å jobbe liksom mellom en 10-12 gorillaer av noen prosjekter. Superskummelt, eller det vil si for de teamene kanskje. Man lo av det også litt. Det ble kalt for Mickey Mouse-IT. Men det sant? Absolutt. Og de hadde jo sin første MVP på lufta. Det var jo la oss si en minimum viable product. Altså, så noe av logikken var at vi skal ikke løse dette problemet for hele Norge med en gang. Så la oss komme i gang. Noen folk fra fagsiden, noen IT-folk, designere og utviklere, men også tett på liksom en kommune og noen fastleger og noen sykemeldte og noen arbeidsgivere, slik at vi får i gang læringsloopen. Og la oss få noe ut så fort som mulig. Den første liksom lille skranglete løsningen. Så moralen var at hvis du ikke flau over den første releasen din, så har du jobbet for lenge med den. Så du får den ut slik at noen kan begynne å gi deg tilbakemeldinger på hva som er bra og ikke bra. Og så begynte man å bygge da ukentlig etter hvert daglig og mange ganger om dagen, og de to teamene som man da lo av i våren 2016, de sto jo da våren 2017 på scenen i konserthuset og fikk digitaliseringsprisen for da å ha laget en fantastisk spennende løsning som automatiserer mye av prosessene rundt det å bli sykemeldt. Med en hastighet og til en kostnad og for øvrig også en veldig bra løsning. Så jeg tror det som sagt, og mens man gjorde det, så gikk jo NAV i stort, det gikk jo på gamle måten. Og det sånn jeg tror man må drive disse transformasjonene. Du optimaliserer den legacyen som der, men du må komme i gang på en genuint innovativ måte, skape sterke eksempler, og så knoppskyte derifra. Og da tror jeg det starten alle vil være med på de første pilotene. Det ikke vanskelig å få organisasjonen med på. Alle synes det spennende. Men når du begynner å gjøre mer av dette, da det flere folk som skal krysskobles fra ulike avdelinger og budsjetter og så videre. Og du begynner å flytte mer initiativ da fra den enkelte avdelingen eller funksjonen og ut i dette nye tverrfaglige teamet eller etter hvert kanskje et område med flere team. Da begynner man å flytte på mer makt. Da må man også inn og begynne å jobbe med lederutvikling, endre på styringsmodellene. Altså når du skal begynne å skalere dette, da begynner man for alvor å møte endringsmotstand. Og hvis jeg kan få lov til å bygge litt videre på det da, fordi min erfaring at dette egentlig veldig spennende. Dette handler jo om å sette organisasjonen fri i ganske stor grad. Du bygger initiativ inn i førstelinjen din, så du setter jo fagmiljøer sammen, og de får nå lov til å jobbe tett på brukerne sine, og får lov til å begynne faktisk å bruke fagligheten sin til å liksom bli litt bedre hver dag. Så dette en satsing på fagmiljøene dine, og de får lov til å jobbe på en smartere måte. Brukerne elsker det jo, for de blir jo involvert i dette. Så og fagforeningen ser jo også at dette her er jo en strategisk satsing på kompetanse og på fagligheten vår. Så hvem det dette egentlig skummelt for? Det lederne. Dette er først og fremst en skummel endring, fordi logikken i disse virksomhetene våre, det var jo at vi la planer,
Vi hadde driftsrammer og produksjonsplaner, og så hadde vi disse store endringsplanene, moderniseringsprogrammene, og de krevde jo da mye ledelse og koordinering, fordi når de planene først var lagt, så handlet jo ledelse veldig mye om å sikre at, at nettopp planene da ble fulgt, og rutinene ble fulgt, og at maskinen gikk jevnt, ikke sant? Men det blir jo sakte, men sikkert borte, når man i større grad setter disse miljøene i stand til å være mer autonome i dialog med brukerne sine, og på en måte lære å utvikle ny praksis mer kontinuerlig. Det man da trenger er jo en annen form for ledelse, for jeg tror ledelse i denne type virksomhet, og i hvert fall når man begynner å skalere opp, det handler mer om å jobbe med hva som ligger rundt neste sving. Litt som du var inne på, jeg pleier å fleipe med at det er, lyspæra er jo ikke et resultat av kontinuerlig utvikling av stearinlyset. Så disse endringsprosessene krever jo at man også utvikler et strategisk gangsyn, som igjen også handler om fagligheten din til syvende og sist, altså det å forstå hva gjør software og etter hvert også data og innsikt, hva kan det gjøre med vår verdiskaping, hva kan vi automatisere, og hvordan ser egentlig operasjonen vår ut om 3, 5, 7 år, hvis vi tar inn over oss hva disse teknologiene, det er den nye ledelsen egentlig, tror jeg. Og så bygger man designmiljøer inn i dette også, for det viser seg at designtenkere og designmiljøer er ganske gode til å jobbe sammen med ulike miljøer, og inklusive også lederne, på å artikulere disse fremtidene, kanskje på en litt bedre måte enn vi ingeniørene var. Så ja, dette er dype endringer, og jeg tror kanskje først og fremst det utfordrer lederskapet vårt, fordi det å lede denne type virksomheter, det handler ikke lenger om sentralisert styring og kontroll. Det handler mer om å sikre at vi har et godt fokus, at vi går i en god retning, og utover det har jeg mobilisert folk på en best mulig måte, og har de miljøene da de nødvendige rammebetingelsene for å bedrive den kontinuerlige både verdiskapingen, men også kontinuerlig læringen og forbedringen som de gjør. Og når du klarer å få til det, så har du jo skapt en utrolig responsiv lærende organisasjon. Det blir jo rett og slett ikke bedre enn det. Men det er utrolig vanskelig, og jeg ser det også, det å delegere ut visjonen, altså det å få med alle til å, det er så mye raskere å ha den visjonen selv, ja. Men du får ikke involvert og mobilisert på samme måte, så det krever egentlig mindre kontroll og mer en slags mentor enn det utviklende ledelse, og det er jo ekstremt krevende. Det er det. Jeg synes NAV jobber veldig godt med det, i hvert fall fra IT-miljøet ut. Jeg hører jo på det meste som kommer ut av det miljøet. Jeg savner jo den gjengen hver eneste dag, må jeg si. Det er lett å bli glad i det miljøet. Det er jo et miljø som nå har blitt mye større, og handler selvsagt om mer enn også bare IT-organisasjonen. Men jeg synes måten. Og jeg skal være den første til å si at altså, jeg har nok kanskje først og fremst et talent for å se disse reisene i en tidlig fase. Jeg tror kanskje til og med at jeg er ganske god til å artikulere hva disse reisene kan bety for noe, og liksom sette ord på det. Dette er jo historiefortelling i en tidlig fase, særlig det å få med seg mange nok da, på noe man ikke har gjort før. Men så starter jo liksom breddeidretten. Og den tror jeg handler mye, du er litt inne på det, men NAV kaller det, Audun og Truls i NAV kaller jo dette her å ta på seg joggesko. Altså du driver ikke disse endringsprosessene fra elfenbenstårnet ved å sitte og beskrive hva vi skal få til og så sende ut dekreter, det er ikke sånn det fungerer. Man utvikler noen enkle, lettfattelige historier, fortellinger, kanskje noen retningsgivende liksom, prinsipper. Og så handler det om å ta på seg joggeskoa, komme seg ut i fagmiljøene, ut i teamene, kjøre workshops, coache, guide, ha diskusjoner, og tåle å få tilbakemeldinger også, faktisk. Og virkelig være lærende, så du må på en måte be the change you want to happen. Så dette handler jo også om at man blir jo aldri ferdig med denne læringen, heller ikke som leder. Strategien er aldri ferdig, målbildet flytter seg. Be the change you want to happen, den digger jeg. Jeg tror at en viktig verdibidrag fra ledere er faktisk å være rollemodeller for denne kulturendringen.
Det tror jeg også en viktig del, sånn at, og det kanskje også noe som litt skummelt da, for Men Torbjørn, vi skal avslutte snart denne første leksjonen, og så skal vi tilbake til eksempler, og jeg håper at NAV en av de vi skal tilbake til. Og du må fortelle også mer om Audun og Truls, for de har blitt nevnt faktisk av 2-3 helt urelaterte personer som store forbilder. Hvis jeg ikke tar feil, så var det i DevOps-sammenheng også. Så vi har nevnt sånne ting som design og DevOps, eller du har nevnt design, du har nevnt smidig, men alt dette tilsammen skaper en kultur og en ledelse som gjør det mulig å gjennomføre disse dype, lange endringer på en positiv, til og med nesten optimistisk måte. Og det det siste jeg har lyst til å spre deg nå i denne runden. Jeg ser for meg kjempeflinke ledere, men som har egentlig opp til hit, eller kanskje opp til hit, med alt det de må levere. Og det vanvittig mye på tallerken deres. Og så blir de på en måte invitert til å lede gjengen sin i en fremtid som udefinert. De må binde noen budsjetter til ting som ikke vi vet helt når blir ferdig, og akkurat hva de blir når de blir ferdig. Jeg skjønner at dette her kjempeskummelt. Så hva slags råd kan vi gi til dem som ikke nødvendigvis har sittet på MIT eller i Silicon Valley, men som likevel må i gang med denne smidige endringen av sine organisasjoner? Ja, jeg tenker at man skal... Det ene på en måte å ta den lille diskusjonen med seg selv, og hvis man sitter da i en ledelse, så tenker jeg at jeg tror det kan være lurt i en tidlig fase å stikke fingeren litt i jorda og kjenne litt på at liksom, i møte med denne kompleksiteten eller dette omstillingstrykket, dette endringstrykket, det er mange ting som utfordrer oss. Det er jo gjerne liksom, problemer vi skulle ha løst, branner vi skulle ha slukket, men mange om dagen strever også med å få tak i de folkene vi trenger. Det er en kamp om talentene, så det utfordringsbildet det vokser litt. Og en diskusjon å ha, tror jeg, uten at man skal være for lenge i den diskusjonen, men er det slik at vi tror at det som tok oss hit er det som tar oss videre? Er det sånn at vi skal bare bli liksom litt bedre på 2-3 ting, og så er vi der? Fordi man skal ikke sette i gang liksom radikale endringsforsøk, altså selv i liten skala, hvis man på en måte ikke har en overbevisning om at også vi må gjennomstå som noe annet da, om noen år. Så det tenker jeg en diskusjon å ha, uten å stå for lenge i den. Det ikke et spørsmål om å skrive den omfattende liksom, strategien og planen, på ingen måte, men liksom hvor motiverte og ambisiøse liksom, er vi? Fordi jeg tror det setter litt preg på da, det første forsøket, for det tror jeg det neste du skal gjøre. Og der du reduserer jo veldig mye risiko ved at dette er ikke et Big Bang nytt endringsprosjekt. Nei, du skal bare mobilisere noen av de kanskje dyktigste, mest motiverte folkene dine på tvers av noen gamle skillelinjer for å gå løs på et verdifullt problem, men i liten skala. Altså, dette er jo... Min erfaring, bare en gladsak, og egentlig ganske verdifullt, og du får hyppige løypemeldinger, så du ser jo veldig fort hvilken vei det går. Og når det begynner å koke litt rundt disse her spennende prosjekter, så kan du begynne å gjøre det til en breddeidrett, som du sier. Knoppskytte, som vi kalte det. Ikke på noen som helst måte tenke at okay, nå har vi gjort det 1-2 ganger, la oss gjøre det 20 steder nå. Nei, du knoppskytter. Og sånn sett så blir det en evolusjon. Men det interessante tipping pointet, det er jo i organisasjonen din, det er når, fordi til å begynne med så er dette noen små søte piloter i et hjørne, og mange sitter på gjerdet og tenker, ja, vi får nå se hvordan det går. Men min erfaring er at gjort riktig, så er dette veldig kraftfulle eksempler i løpet av et års tid. Og så lager man noen eksempler til, og når da 2 team ble til 5, 10 og 15 team, så var det ganske interessant når det plutselig begynner å gå opp for ganske mange at, oi, alternativet til å gjøre dette nye spennende der borte, det er jo faktisk å fortsette å jobbe ganske stivbeint og dyrt og litt endringsfientlig. Så du får et sånt tipping point på et eller annet tidspunkt, og det er ganske spennende.
Vi kommer tilbake til noen konkrete tipping points I vår neste leksjon, som dreier seg da om dine favoritteksempler. Tusen takk for en god prat så langt. Takk selv.